Helt siden jeg var liten har jeg elsket å gå på ski. Det å være aktiv er en viktig del av hverdagen min. Da jeg var 19 år gammel, skled jeg av veien med motorsykkel. Jeg brakk den nederste ryggvirvelen og er lam ifra livet og ned. Det å være aktiv med guttungen gir en helt fantastisk mestringsfølelse.